Ska jag till dig igen, mamma? En till, Lora. Okej. Okay. Hårt. Det er soften, det som vi skal lage limonade. Hvor mye skal vi lage? Vi skal lage massevis. Skal vi fryse det, så blir det deilig å ha masse sukker oppi. Hvor mye skal vi lage? En til. Ok. Det veldig mange på gulvet. Ja. Hvorfor skal vi ha det på gulvet? Det kult. Jeg skal spørre om vi får lov. Nei, ikke forstyrr Jørgen ennå. Vi skulle passe det på gulvet.